Hei og velkommen til Paradise Briskeby. Halvor kunne ikke være her I dag, siden han dro på Hawaii. Og I stedet for så sendte han meg, broren til Voe. Voe. Og katten sin, Anne Katt Vestby. Og hun maler ganske mye. Og I dag så skal jeg snakke litt om forskjellige ting. Heldigvis så får jeg lønn for strevet. Og utover dagen så skal jeg få en del kule konkurranser. Jeg har også en ball. Dagens første konkurranse denne. Hvilke farger det på denne? Svaret sender du til 2023. Kodeordet blogget.no. Jeg driver også blogget.no. Og vi lanserer en ny tjeneste. Heter Blogget Maps. Da kan du handle hvor som helst. I trekningen har vi også Gatas Parlament. Med EP-en deres. Som heter Holdning over underholdning. Det spiller på ord. Dumt at Halvor dro siden han glemte en passe sitt. Ja. Her om dagen så har du sett på meg. Det en dag vi alle feirer.